Yes, mitt navn Jan Egenring. Jeg skal nå ta en liten sånn TechNet flash talk om PowerShell in the Enterprise. Det jeg tenkte å prate litt om, det noe som heter for profil og module management I PowerShell. For sluttbrukere så bruker vi jo typisk folder redirection for å ha alle filene til sluttbrukerne på en sentral plass. Det kan jo også være PowerShell for administratorer, og for å ha en sentral styring på det som heter for profiler I PowerShell og moduler I PowerShell. Så du kan lage et eget sånn firma, internt firma-spesifikt repository, kan du si, da, for skript og moduler. Så jeg tenkte å bare vise litt hvordan det her kan fungere I praksis. Så nå jeg inne på en domenekontroller I et virtuelt miljø. Her jeg laget en mappe som heter for PowerShell. Her kan en forestille seg at det her en fieldserver. Så jeg deler ut en mappe som kun administratorer har tilgang til. Der jeg lagt opp til tre undermapper, en for moduler. Det kan være tredjepartsmoduler, det kan være interne moduler som firmaet har laget. For eksempel for å administrere de som, tingene som vi ser her, Hyper-V eller PKI eller hva det nå skulle være. Her vi også en plass for å ha skript. Her ikke noen eksempler, men hvis den lager et skript som alle firmaet skal kunne ha tilgang til, så kan den legge det der. Så har vi også det som heter for profiles I PowerShell. Så her tenkte jeg å vise litt hvordan det fungerer. Vi kan først ta ferdig det med modulene. Hvis den skriver get module list available I PowerShell, så vil den liste opp alle moduler som tilgjengelige på systemet. Så når jeg skriver det her nå, så vil den liste opp alle modulene som på den maskinen jeg sitter på, som da Active Directory-modulen som innebygd I Windows Server 2008, Core Policy, og så videre. Og da kan jeg importere en modul som jeg har her, for eksempel Hyper-V, hvis den har vært her da. Men jeg kan også legge til flere stier, for som standard, hvis vi ser på en variabel som ligger innebygd I PowerShell, som heter PS-module-path, den definerer hvor PowerShell søker etter moduler. Her ser vi at det på profilen min under Documents, Windows PowerShell og Modules. Det der at den vil lete etter moduler som ligger på min profil. Så det C Windows System 32, Windows PowerShell og Modules for systemmodulene. Så på den variabelen her så kan vi velge å legge til for eksempel C Temp PowerShell Modules eller // filserver og PowerShell og Modules for å legge til firmaspesifikke moduler. Så hvis jeg kjører den her nå, så tar vi en ny titt på den PS-module-path. Så jeg ser ikke her nå, men da blir den lagt der. Så jeg kunne skrive import module Hyper-V, for eksempel hvis den har logget på det sentrale filskjøret. Det var moduler, så har vi det med profiler. Som standard når du starter på PowerShell, så det en variabel som heter for $profile, som definerer det på en måte et oppstartsskript på PowerShell, så den fila som ligger I $profile, den vil kjøre hver gang du starter PowerShell. Det betyr at du kan tilpasse og lage deg egne variabler, eller laste inn en modul, eller hva det nå skulle være. Så hvis vi ser under $profile, så det også flere lokasjoner at PowerShell vil lete på etter det kallet oppstartsskriptet. Så vi har ett som spesifikt for hver bruker, for eksempel PowerShell.exe, eller for PowerShell.ISI, som det inne I nå. Så det her kan tilpasses. Så kan jeg nå velge å sette opp, da, hvis jeg har satt opp folder I redirection, så kan jeg nå sette opp et logon-skript som kopierer et mal-skript, kan jeg si, for alle administratorer. Her jeg et skript som heter for test profile, som bare sjekker om brukeren har en PowerShell-profil. Hvis den ikke har det, så vil den få en malprofil som laget for firmaet. Så jeg kan se hvordan PowerShell ser ut for en bruker når jeg ikke har en PowerShell-profil. Da ser vi at det åpner seg, da står det C users brukernavn, det står Windows PowerShell øverst. Så kan vi se hvordan det ser ut når jeg har en PowerShell-profil. Ups. Her ser vi under Windows PowerShell, så har jeg en PowerShell-profil. Her har jeg definert forskjellige ting, for eksempel en variabel. Jeg har mappet opp noen driver, og har
kjørt noen skript som tilpasser hvordan ting skal se ut. Og helt øverst der, så tar han også legge til det firmaspesifikke modulrepositoriet til den PS-modulpath. Så hvis jeg lukker PowerShell og starter på nytt igjen, da ser vi at det ser PowerShell litt annerledes ut. Det står versjonsnummeret øverst, sier at jeg har tilpasset det I et sånn prompt som jeg har der, så står det PS, altså 1 I stedet for den filstien jeg står I. Så hvis jeg skriver en kommando nå, så vil jeg se at det endrer seg til 2, 3, 4 og så videre. Så da har jeg gjort mine egne tilpasninger. Jeg har også tilgang til de variablene som jeg har definert. For eksempel hvis jeg et kluster, så har jeg definert navnet på klusternodene I en variabel. Så hvis jeg skal kjøre en kommando mot den remote, så kan jeg angi på computer-name, så kan jeg angi navnet på variabelen, så vil den kommandoen kjøres mot alle de cluster-nodene. Nå hadde jeg tydelig skrevet et feil navn der. Så det var profiler. Den andre tingen jeg tenkte å vise han kjapt, det var det med remoting I PowerShell. Det noe som ikke aktivert som standard I Windows 7 og Windows Server 2008 R2. Det vil være aktivert på default I Windows 8 og Windows Server 8, sånn som det ser ut nå. Men for det som vi har I dag, da, så er det nødt til å aktiveres. Da jeg nødt til å bestemme seg for hvordan at det skal håndteres, om det skal aktiveres automatisk på innbyråpningen, og hvordan det eventuelt skal aktiveres. Da. Du aktiverer manuelt med å kjøre Enable PS Remoting. Det veldig praktisk å gjøre det på alle serverer, så at du har et stort miljø, men du kan også gjøre det automatisk da, via Group Policy. Det en link her til en bloggartikkel som jeg har skrevet som beskriver nøyaktig hvordan du gjør det. Så jeg kan ta opp Group Policy-konsolen og vise det sånn kjapt. Det da under Computer Configuration og Windows Components. Så har vi noe som heter for Windows Remote Management. For PowerShell Remoting bygger på WinRM, og derfor har vi nødt til å gå inn der og sette på den innstillingen som heter for Allow Remote Server Management through WinRM. Og her kan en sette på filter, da, hvilke IP-adresser den skal lytte på, men hvis den vil at remotingen skal være tilgjengelig på alle IP-adresser på en server, så skriver den bare stjerne her. Da vil den lytte på alle IP-adresser. Men det ikke nok, I tillegg til det så må den gå inn og åpne den brandmurporten. Det da TCP 5985 som standardporten for WinRM. Så vi nødt til å lage en sånn Windows Firewall Inbound Rule. Så det en sånn predefinert regel der som heter for Windows Remote Management som åpner den bestemte porten da. For serverer så kjører WinRM-servicen som standard, den satt til automatikk, men hvis den skal ha remoting aktivert på klienter, så kjører ikke den servicen, så den I tillegg nødt til å gå inn på System Services og definere at Windows Remote Management skal kjøres automatisk. Define this policy setting, og så satt den til automatikk. Det var de to tingene jeg hadde, da tror jeg brukte opp tiden min. Hvis det noen som har noen spørsmål, så bare å komme frem og stille dem etterpå. Takk for meg.